Handla på. Vi ser. Sånn. Skal vi se om han ringer opp nå? Kjempegøy. Hei. Du, så koselig å se deg. Ja, takk i like måte. Du, Yngve, så koselig du ringer tilbake. Ja, jeg måtte jo det. Jeg satt på et lite møte. Takk. Da er jeg spent. Godt, godt. Jeg skal ikke forstørre deg når du er på jobben, så jeg skal være kjapp. Det er denne her det dreier seg om i dag. Du og denne her lille gul konvolutten. Spennende. Vil du telle til tre? Jeg teller til tre, ja. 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 En. To. Hva? Tre. Oi! Ja? Det var voldsomt, da. Herre fred. Har du sett? Er ikke det gøy? Ja, det var kjempegøy. Er det sant? Herregud. Tusen hjertelig takk. Det var en grei dagslønn på jobb det i dag, var det ikke det? Tusen hjertelig takk. Det er vi som skal takke for at du støtter deg og her veldedige organisasjonene. Dette her er 83 000 klemmer fra oss det. Tusen hjertelig, og det samme tilbake altså. Bare kjapt spørsmål, 83 000 lagen, hva skal du bruke det på? Jeg aner ikke. Og så kommer det så godt med, for jeg hadde datter som gifta seg på lørdag. Du, så gøy. Hvordan var bryllupet? Var det bra, eller? Det var så gøy at jeg til med den gamle skrotten her dansa litt. Fikk du svikt deg litt? Jeg fikk svikt meg litt, ja. Det er så deilig. Fikk til med litt skryt av de unge. Du, er ikke i tvil. Er ikke i tvil. Det ser du. Veldig bra. Da skal jeg fortsette her på Postkodelotteriet. Da må du ha en nydelig dag videre på jobben, Yngve. Og så håper jeg jo at du vinner igjen, sånn at jeg kan besøke deg i Porsgrunn. Det gleder jeg meg til allerede. Det hadde vært veldig bra. Å, kjære venner, nå ble jeg helt satt ut. Ok, min venn. Ha det godt da. Ha det bra. Wee!